Et annet spørsmål jeg har fått ganske mye, kommer du til å banne mye? For man har lyst til å ha med ungene. Og da har jeg svart at du må faen ikke finne på det. Blir aldri barn igjen. Jeg banner mye, til dagligt, for jeg synes det er greit. Og mange sier at banning kommer at begrense ordforråd. Jeg kan mange tusen ord, og jeg synes faen i helvete, det er helt kurant, faktisk. Og det er gitte situasjoner og gitte anledninger hvor det ikke bare er en nødvendighet å banne, det er 100% påkrevd. Det er det som jeg kaller for IKEA-banning. Det begynner da med at du bruker 4,5 for pult time til å komme deg ut til det der jævla uoversiktlige helvete ut på frokostet da, sant? Og skal kjøpe et eller annet jævla skap så kommer de og sitter i en brosjyre. Og selvfølgelig med den rødhålflaksen min da, så får jo jeg 11 mann foran meg som kommer fra en eller annen plass hvor de faen ikke har IKEA engang. Som regel legger sunner eller et eller annet helvete da med leide tilhengere. Så skal ha 3 satans kjøkken eller mann da. Et å ha i huset, et å ha i hytte og et å ha ute i den der jævla garasjen også som backup, sant? Og de har jo faen aldri vært der før, så de vet jo ikke at de der satans rekordene skal stå frem da, om å snu på alle 22 kolliene. Det tar 18 timer for det der helvedes møbelet med seg hjem da, sant? Og det første jeg gjør er jo å hive bruksanvisningen sammen med pappen i soporen. Nei, jeg kildesorterer faen ikke! Skal det gå ut over meg at en eller annen jævla barnearbeider i India så det hever isopor opp i pappkassen min? Det skal faen ikke det. Hvis det er så jævla viktig for han, så får han til helvete komme hjem og pelle ut isoporen og hive han der han skal være, for jeg gir faen. Så begynner du å skru sammen helvete da, fritt etter ukommelsen, og du ser jo etter 6 timer, du har ikke en nubbesjans. Det ligner jo faen ikke engang på det møbelet du har sittet på der ute. Og du har 28 skruer, da faen ikke hål til engang i dette helvete-striten. Og du har fått det minste forpulte verktøy i hele verden da, du skru sammen jævelskapen med. Du har jo ikke hud fra albuen og ned når du er ferdig, sant? Og du har 23 kilo opptenningsved som kan slenge rett i peisen. Jeg har jo faen ikke noen peis! Så jeg må jo ut og kjøpe en jævla peis da, sant? Og den er jo fotleis og på det nå. Satan, sier jeg bare! Åh, det var godt å få det ut. Da jeg er så forbannet på slutten at jeg klarer å få en U inn i faen, og da er du forbannet, og du banner sånn FAUN! Skjønner du greiene? Apropos faen, jeg bor i Oslo. Det er faen.